Hva i alle dager var det der? Hei, sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med Indie i dag. Jeg håper at dere er litt tålmodige med meg. Jeg har ikke spilt Indie nå på 3 uker, så jeg husker dessverre ikke hva som har skjedd. Det forklarte jeg litt om i infovideoen her om dagen, som kommer, jeg kan linke til den enten her eller her. Jeg vet ikke helt hvor den kommer kanskje der. Jo, den kommer borti der, fordi jeg er i hjørnet der. Det der ble mye rot, jeg tror vi bare må starte her, jeg også. Så jeg har egentlig da skrevet en sånn liste her, sånn at jeg da vet hva vi har gjort til nå. Jeg har klart å forlegge den gamle lista min, så jeg er egentlig veldig glad for at jeg skrev den her. Så det vi kan gjøre nå, hva er det vi egentlig driver å jobbe med? Vi skal male 3 malerier mens vi er inspirert. Vi er da på ekstraordinær maler. Nå håper jeg at dere er tålmodige med meg, for som sagt, jeg har ikke spilt det her nå på 3 uker, så jeg husker ikke hva jeg tenkte den gang da, hva jeg skulle gjøre neste gang. Det vi kan gjøre når vi da har fullført den der, er at vi kan fjerne plantene på veggen, og det... Jeg tror kanskje ikke at vi skal fokusere på det i denne videoen her. Det jeg tror vi skal fortsette å fokusere på, er å... Jeg tror kanskje ikke at vi skal ta noe sånn der ambisjonsbygging i dag, da. Jeg tror kanskje at vi skal fortsette med å få inn penger, sånn at vi kan få fjernet det ut her, eller ble vi ferdig? Nei, vi ble ikke ferdig. Vi må få fjernet alt det gresset her, fordi tomte her er alt for stor. Herregud. Så vi trenger penger, vi. Vi trenger masse, masse, masse penger. Money, money, lots of, lots of, lots of money. Der stakk av tunga mi seg. Så da bare setter vi da den bak her. Det er greit å ha den der imens. Du er sulten, men du får ikke noe mat nå, så det kan du bare droppe. Har vi noe vi kan... Jeg husker ikke om vi fikk noe fra arkeologi i greia sist. Herregud, nå mistet jeg stemmen! Der, da er den tilbake. Det grøta seg skikkelig til der. Men vi trenger penger, som sagt. Så, nei! Ja, åh! Den der bøggen her, altså! Den er grusomt irriterende. Da får jeg ikke fortsette å male her, fordi det er en eller annen rar bøgg med spillet nå. Ja, greit, bare kaste maleriet. Åh, bortkaste bruk av penger, altså. Du vil dra på jobb med inspirert følelse. Åh, ja, du, vi har en jobb, vi. Herregud. Mens vi ser på deg, kan ikke du bare spise noe jordbær? Spis jordbær. Og så spiser du noe mushrooms etterpå. Kan du være så snill? Hallo? Oh god! Det er så mye... Det går så tregt. Det går så utrolig tregt. Jesus Christ! Vi må komme oss til nivå 4 i skrivekunst. Der mangler vi da 1 level. Og så skal vi skrive bøker. Vi skal på jobb om 13 timer. Du, vet du hva? Kanskje vi bare skal stikke ned på biblioteket, fordi det uhang seg helt der. Og så skriver vi da bøker der, og så kan vi dra og spise etterpå. Så Inni, du kan gå hit, begynn å skrive bok med en gang. Vi kan skrive en sjangerbok, og så kan vi skrive en reiseguide. Guide? God? Vi kan skrive en reiseguide. Tempelutforskning for idioter? Yes, det funker helt fint. Vi er veldig nærme nivå 4. Vi popper vel opp... Nei, det var du som skulle poppe opp der, ja. Nei, vi gidder ikke å være med deg på en fest. Vi må skrive bøker, ok? Der, vet du. Nå kan Indi skrive dikt. Hun kan også skrive e-poster med kjærlighetsstemma til andre simmer. Åh. Da er vi 50% ferdig med å skrive bøker. Det er egentlig litt heftig å måtte skrive en ny bok hver eneste dag. Ja, selvfølgelig så ble vi ikke ferdig med bokgangen, så vi må skrive en ny igjen. Skriv. Du kan skrive en sjangerbok. Og poesi. Poesi for idioter. Haha. Siden den andre boka var tempelutforskning for idioter. Åh. Vi kaller den for det. Poesi for idioter. Der er den boka ferdig. Da må du gå på do. Det var du på vei til der. Good girl! Vi trenger litt moro, så det kan vi gjøre etterpå. Så du kan bare gå og lese noe her. Vi trenger å spise litt mat, så kanskje vi bare skal... Er det noen sånne griller eller sånt nå ute her? Så kanskje noen har laget noe mat til meg? Jeg tror ikke det, altså. Åh, Gud! Regningen på 33.398. Da må vi frem og kalkulatoren her. Skal vi se.
Jeg burde egentlig hatt en sånn der liten analog kalkulator, sånn at det her hadde blitt mye bedre, i stedet for at jeg må inn med passord og sånt på telefonen. Jeg glemmer å fjerne de hurtigtastene mine for å skifte scener i The Sims 2. Så den hadde skiftet over til det, selvfølgelig. Så jeg vet ikke helt enda hvordan jeg har gjort det der, om jeg har klippet vekk alt til nå, eller hvordan jeg har gjort det. Men hvis jeg har klippet vekk, så driver jeg altså da med... Da har jeg da fått... Hvor lenge har jeg egentlig spilt sine betalte regninger? Bare kjapp recap. Vi har solgt bøker til forlag og gitt ut de bøkene våre, og vært på jobb, og nå driver vi da. Og sjekker om den kunstjenesten er ekte, og vi har fått en ny igjen. Som på vei I posten. Jeg må huske å fjerne de hurtige tastene, altså, for det egentlig litt irriterende at jeg gjør det hele tiden. Kunstgjenstanden jekte. Hva skjer med språktalen min? Den her var stilig. Den var sånn der gjennomsiktig. Nice. Du kan ta så sende tilbake den, så får vi masse penger. 4000 der. Og så tror jeg kanskje at vi stikker I parken eller sånn nå, og så ser vi om vi kan finne noe mat der. Vi stakk liksom godt på treningssenteret, og så går vi opp I kantina her, og så går vi og spiser noe mat der. Vi kan spise middag, og så kan vi spise en cæsarsalat. Vi kan ta oss råd til den, og vi har 10.000 simoleoner. Oi, shit! India syk, hun! Stakar, hun har fått tigerstriper! Åh, det så irriterende at du skal gå helt ned. Åh. Det her så dumt! It's so silly! Hvorfor gjør hun det her? Eat his food. Og så går vi opp igjen. Det så idiotisk. Det så utrolig idiotisk. Hva I alle dager var det der? Herregud, hun sur! Sitter sånn, liksom. Jesus, girl, you scare me. Vi trenger å ha litt moro, så det vi kan gjøre at vi går opp hit og ser på den TV-en her. Vi kan zappe på den. Så får vi opp da humoren. Du anspent fordi du har forfremelsesjag. Hvordan ligger vi egentlig an I forhold til jobben? Ikke bra. Ikke bra. Vi skal på jobb om 7 timer, så vi ligger veldig dårlig an der, egentlig. Hva driver du med ute her? Og ja, først så bare lager den selv, og så vasker den opp igjen etterpå. Good boy, Max. Der du ferdig med det. Da kan du bare stoppe med det. Og så kan du gå og ta deg en... det tankefull dusj som gjør at du blir inspirert? Klokka nå 3 om morgenen, så spørs om vi klarer å holde den så lenge. Men det vi kan gjøre at vi kan gå på do etterpå, og så går vi forretten I gata her, så det mulig å... Å male, så vi kan da prøve oss på det, for det litt bedre når du inspirert. Og så kjære deg, kan du være snill skifte antrekk etterpå? Kom, ta på deg den. Sånn, og så går vi da opp en etasje her, og så går vi og finner den, det der den her? Yes, der den. Du kan gå og male et landskapsmaleri her. Hvordan ligger vi an I forhold til malingsferdigheten? Åja, vi bare på 26 simoleoner, så... Nei, simoleoner... 26%! Vi fikk et mesterverk! Kanskje vi skal bare... Bare ta oss og legg det her utstyrslista di. Kanskje vi skal lage en butikk etter hvert og solgte det der? For da kan vi tjene mye mer penger. For det står jo ikke noe I reglene at vi ikke har lov til å gjøre det. Nei, da blir vi selvsikre. Kan vi da ta et lite abstrakt, og så går vi og dusjer igjen etterpå. Ja, nå må du kjappe deg. Du skal på snappe jobb. Kan du selge den til samler? Den var ikke et mesterverk. Sånn. Og så, Indy, løp inn hit. Begynner om en time. Jeg tror vi skal rekke det akkurat, sånn at vi får den der inspirerte greia. Og så kan du ta en tankefull dusj. Jeg håper kanskje at den overtromper deg her, fordi det dyre tipper. Du skal dusje med klær, du, ja. Ok. Du genert, Indy? Der, ja. Nei, den overtromfer. Shit! 3 timer. Ja, vi skal jo på jobb nå, så vi kan ikke gjøre noe med det. Dessverre. Du kunne ha skiftet før du gikk ut I håndkle ut I gata, men greit, det helt I orden. If that how we roll. Jeg
Sanninde, vi vil gjerne at du skal bli med avantgardistene. Hva sier du? Hva er det for noe? Nei. Altså, når du ikke kan forklare hva du gjør engang, så hvorfor skal jeg gidde å bli med dem? Vi nærmer oss en promotering her. Kan du gå og hente posten her? Nå skal vi ikke på jobb før om to dager, så det er ganske lenge til. Og du, det vi kan gjøre nå, fordi hun vil starte på tre malerier mens hun er inspirert. Så gå og kjapp deg og mal! Du er inspirert i to timer til, så det går bra. Du ikke går på den doen der, for du kommer ikke inn til den. Da er jeg litt redd du er på vei til å gå opp i andre etasje. Der har du ikke lov til å gå, så du kan gå på den tisseplanta her. Kan du gå og gjødsle den. Og så kan du gå og fortsette med det maleriet her, sånn at vi får pengene fra den. Der slutta hun å være syk, og det er egentlig bare veldig bra. Altså, du kan bruke medisin for å bli kvitt sykdommen fort, eller så kan du bare la det gå fra seg. Jeg må spare penger, så vi bare lar det gå fra seg. One eternity later. Oh, Jesus Christ, kan du komme igjen? Det er den siste lille delen nede der. Seriously, kan du bare... Åh, Gud og meg. Det var et mesterverk. Kan du da legge den til i utstyrstista di, og så opp kan du sjekke den kunst... Kan du please, slutt? Stop it! Takk. Herregud, det spillet her er så bugga. Jeg tror at det er fordi tomta her er for stor. Det er for mye som er på den. Så det er derfor den er liksom buggete. Kan du sjekke om kunstensene er ekte? Kan du ta den? Den er ekte, så da sender vi tilbake den også. Ikke den, men så trykker vi på den. Hvor mye penger får vi? Nesten 4000. Supert. Så, vet du hva? Jeg tror vi gjør noe. Jeg tror kanskje at vi skal få fjernet litt gress ut av her. Så vi har 14.556 millioner, og så deler vi da det på 50, for det er det det koster for å fjerne de. Da kan vi da også fjerne 291 gress, og det kommer veldig godt med egentlig. Da fikk vi faktisk bare fjerne 164, vi kunne fjerne maks 291, så det var egentlig veldig bra. Så da skal jeg egentlig bare da fjerne pengene som vi skal fjerne til nå. Det vil altså da si at da skal vi fjerne 8.200 millioner. Hvor mye hadde jeg i sted? Takk og lov så tok jeg skjermdump av den, sånn at jeg husker hva jeg hadde. Jeg hadde 14.556. 14.556 minus 8.200. Da skal vi da sitte igjen med 6.356 millioner. Så det vi har egentlig fjernet alt det vi kan nå. Så jeg tror kanskje at vi skal gå på neste steg da. For da kan vi da fjerne, skal vi se hvor er den? Mål 2, da har vi lov til å fjerne aloe vera plantene ute. Da er det altså de her. Hva er det vi skal gjøre på den? Å utvikle 5 forskjellige planter. Ok. Det vi må gjøre da, for det her gjorde jeg faktisk feil, og noen av dere har poengtert det, er at jeg gjorde en feil her, så jeg har da fjernet de plantene som jeg satte ut her, fordi jorda her er giftig, jeg kan ikke plante noen ting i den. Alt som går der blir bare dødt, og så har jeg da fjernet dem, dem som jeg da satte da på mål 1. Så vi må da få inn 5 sånne potter. Så det vi da kan gjøre er at vi kan vel sette de ut her, selv om jorda er giftig. 1, 2, 3, 4 og 5, for vi skal utvikle 5 forskjellige. Jeg har nå 2 forskjellige i utstyrslista mi, så vi kan jo da starte med de. Og ikke trykk på den. Jo, trykk på den, for da kan du kjøpe sånn der sånn frø. Hvis noe skjer her. Det hadde vært veldig fint om noe kunne skjedd her også. Game. Nei, greit. Åh, Jesus Christ! Åh, herregud, det går så utrolig tregt! Kan vi kjøpe frø? Kattemynte, åh! Men det jeg tror vi gjør er at vi starter med grønnsaker. Starter med grønnsaker. Så kan du ta og åpne den frøpakka der. Så forhåpentligvis nå så får jeg da... Oi, du har tigestriper igjen, du! Men forhåpentligvis da så får jeg da litt flere forskjellige, fordi jeg tror de her går som frukt, begge to. Du, please. Du, hva driver du med nå? Nei! Indy! Åja, du skal bare snakke til plantene. Jeg tror du stod og vannet den. Da er det greit. Da er det helt i orden. Men det du da kan gjøre er at du kan sveipe den over dit, og så sveiper du en sånn over dit, og så tar vi og selger de overflødige her. Og så hvis du kan få åpnet den frøpakka her i dag, så hadde det vært veldig fint. Åh, vet du hva jeg tror vi gjør? Fordi jeg har stasjet masse ting på loftet. Vi bare sier at vi selger det her. Let us do this.
For det jeg tenker her at jo mindre ting som her, jo bedre det. Jeg valgte å beholde den, den ene frosken, for den kostet 10 000 simoleoner. Vi kunne ha fått 10 000 her og nå, men selger vi den, så kan vi få mye mer enn det. Så derfor da beholdt jeg den. Kan du være sånn at slutte å snakke med den planta der? Jesus Christ! Du ikke så desperat etter sosialt. Og Indy, seriøst. Reset Sim. Indy Jones. Takk. Herregud. Annoying. Kan du åpne en frøpakke her? Da fikk vi da to nye ting, og selvfølgelig en av dem var jo en sopp, og det har vi fra før, så da kan vi bare ta og selge den. Vi kan legge inn den der, og så kan vi selge den. Og så kan vi kjøpe noe mer frø her. Da kan vi da ta urter da. Og så kan du da ta og åpne den. Og så kan du så de her. Så tar vi ut den, og så tar vi ut den. Supert! Du, hva driver du med inne? Nå jeg spent. Hvor... Da var det en veldig tung måte å gjøre det på. Det fordi hun ikke kommer seg over her? Jeg mener hun gjorde det før, men greit. Skal vi ta oss og vanne de etterpå? Kanskje vi bare skal satt dem oppå her i stedet for? Jeg tror kanskje vi gjorde det, ja. Let's do that! Setter vi da den, skal vi gjøre sånn, og så setter vi da den andre veien her, setter vi da den der, og så setter vi da den der, og så setter vi den her der, og så ser det ut som vi må vanne de på nytt igjen, og så setter vi den sånn. Så slipper du da løpe rundt hele greia hver gang du skal vanne her. Men det må du gjøre nå da, så det jo fint. Så kan du gå og vanne de her. Spill, kan du være så snill og respondere? Vet du hva, jeg tror jeg må lage noe. De trenger plutselig ikke vannes allikevel, og det var egentlig bare helt fint. Men dette var folkens, da tror jeg kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Neste episode så skal vi da fortsette å tjene inn penger. Så det egentlig ikke så veldig mye vi får gjort det her nå. Vi må vente til vi har kommet til mål nummer to. Og da må vi vente til vi kan utvikle de plantene som vi nettopp har plantet her nå. Men da vil jeg få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!